Det var faen meg bra. Det var for mange kast. Nei, hva i helvete, det var bare noe som skjedde. Ja. Ja. Jeg må begynne å dirigere her. Det er en mildig stemme, det er ikke fræsig stemme. Det. Nei, jeg skal bare ståle kjem. Åh, hør! Det er bare, nå skal jeg bare gjøre det.